jævlig dum idé. Du var litt fjord med det. Er du det? Jeg får sitte med til hopp. Ja, jo, det. Indiana girl. Indiana girl. Hvor er folk som blir? Hva for sjanse til å spise den? Så leir han. Det blir ikke Maggi neste gang. Jeg klarer det godt. Så mykner det. Har du støtlekt da? Jeg smaker så bra på. Har jeg her? Ja, akkurat samme. Nå med den sjølekt. Det var 70% kakao, skjønner du? Hvorfor står det? Vet du hva? Jeg kan få chips. Det kan du ikke. Jo, siden jeg går på. Ja, Ja. Du må du kjøpe noe til meg. Mamma, skal vi på en når vi kommer bort? Nå skal vi se, vi kjøper ikke hele butikken. Mamma kjøper litt til hånden. Tjener det ikke, i hvert fall de. Du bærer sekken hennes resten av veien. Greit. Jeg kan bare den sekken, mamma, du bærer. Ja, men jeg mener det. Olle Skikken. Olle Skikken. Filmen ut også. Å ja. Jeg klarer ikke å se det her på kveldet. For gjenskinn var så ansiktene. Skal jeg retusjere? Jeg sletter.
er klissbløtt. Hæ? Ja, klissbløtt. Jævla sekken. Helt trent. Jeg begynner å ha litt avstand, men jeg merker jeg bråsvett, jeg òg. Tross for. På andre siden så er det den samme vekten som du bærer med deg hver gang du spiller til. Hvor langt er det her? God pause før vi eventuelt klarer å gå 4 timer til. Var det brushytten? Det har en tendens til å ikke være særlig ofte oppe der. Jeg tror på at det er nytt bygg til det. Nå må de gjøre bøgekorps og kjæreste seg. De må jo ha det åpent. I hvert fall på en søndag. Det er fint vær, det må de. Ja, sant. Har du noe viktig? Har du noe du vil si? Vann eller fugler, eller gjelde. Enten er det høne eller så vann eller så. Hvor lenge på glasset, eller? Sett dere her. Benk der. Og så kan vi komme til møtes etterpå. Det er ikke noe vits nå, det blir for sent. Ha det. Mamma sa jo det. Men mamma vet ikke hva klokken er. Er han det? Klar til å spise mat nå. Her er vi snart fremme. Snart for fløyen. Destination Fløyen. Yes. Det er ikke det nå. Ja. Det er en kongelig hvor majestetisk nedover her. Det er så veldig behagelig ut. Så er vi på veien, ja.
ettersnurret som du spiser fort. Var god is? Jeg tror den er så god. Hvor står det der? Bare det. Det er så godt. Du bare spiser det seg inni. Så sparer du resten. Ja, nå skal vi bortover der. Så ned til Stolsen. Nei. Ja, det var ikke dumt, det har jeg ikke tenkt på. Ikke dum, det er noe tøy over denne trimmen der. Du skal jo ned Besseggen. Ja, sant. Trenger den trimmen i hvert fall. Oi, oi, Mm. oi. Nå var det isen. Har du håret i isen? Det er is i går. Is i håret. Ja, det er nesten år. Sånn skjerm. Jeg vil ikke at vi skal se. Du står litt i veien, Snorre. Hei, hei. Christer, det er jo høyre med vaka. Ja. Sikkert russer. Det er god is. Nå blir du plutselig cowboy, faktisk. Kom ikke her for det. For at jeg visste cowboy. Ja. Det er det. Men du har sånn... Det er faktisk det. Vil du ha det? Får de slaktet ny ku? Så nå fikk de slaktet kuen. Og det glemte jeg å ta på hotdogen. Slaktet ku. Sennep. Det er jo, Jeg lagde alltid sennep. sennep er jo grunnlaget for sivilisasjonen. Så det må jo Ja, det var det. Jeg har aldri vært noe særlig på sennep, jeg her.